Bård Ylvisåker, Vegard Ylvisåker, stiller det store spørsmålet. Hva henger egentlig alt dette sammen? How I wish I had known. Hey, how are you? How are you? I would have known the answer to the universe. O-fag med Ylvis på P3. Hei, og velkommen hit til O-fag, et spennende program for far og mor og søster og bror. Tusen hjertelig takk. Gud, hvor gøy. Nå vi der, NRK P3. Kjempegøy. Jeg kjenner jeg litt nervøs. Du, ja, og vi har fått, først skal vi presentere oss da. Mitt navn Bård Ylvisåker. Jeg hvor mange år jeg blitt? 24. 24 år, og en oppegående kar, synes jeg selv. Har to barn, familie og alt som vanlig. Frisk. Stasjonsvogn. Frisk god ungdom. Frisk god ungdom. Ved min side har jeg min bror, Vegard Ylvisåker. Hyggelig, hyggelig, hyggelig. Kjekt å ha deg her, Vegard. Jeg har en lille mørke. Butte. Noen kaller meg litt butt. Jeg litt, litt rund og kraftig. Nei, jeg ikke så veldig kraftig. Men jeg har ikke noen barn, jeg har to katter. Ja. En heter Geir, samme som produsenten vår. Geir Barstein. Geir Barstein er borte. Hey! Hey! God stemning. God stemning, han fra Trøndelag. Nei, vi har rett og slett i dag, siden det den første sendingen i dag, så har vi rett og slett installert oss med pulsklokker. Yep. Jeg målte pulsen min før, når jeg satt på kontoret i dag, da hadde jeg cirka rundt 70-75. Jeg hadde 75. Ja, det en god hvilepuls. Ja. Og nå jeg oppe i 87. Han var rett oppe på 90. Så ja, jeg på 81. Ja. Så du litt mer shake enn meg. Det er kanskje vanskelig å høre forskjell på stemmen vår. Sånn det bare. Det min mor sin feil, og delvis min far. Ja. Men du har litt mørkere, ikke det? Jo, litt fylligere, litt deiligere stemmer. Vi skal høre litt deilig popmusikk. Her kommer Jim Stark med It Is All Right. Jim Stark og It's All Right her på NRK P3. Og du hører på O-fag, vår aller første sending. Og forløpig går det bra. Jeg kjente det var veldig godt å bli ferdig med den første der. Ja, pulsen har allerede gått ned på 80, blank. 92, jeg bare stiger og stiger. Du bare tuller. Ok, vi har altså et program gående som heter O-fag, og tenkte vi skulle snakke litt om det, fordi at valget av navn, er jo ikke, det er jo ikke tilfeldig. Nei. Det fordi at vi har jo et veldig godt forhold til O-fag. Vi har veldig godt forhold til O-fag. Ikke sånn eksepsjonelt, men vi satt og tenkte litt på det, og synes det som så kult med O-fag da, det at... Eller var så kult. Var så kult, for det har gitt seg, stakkars. Det jo et sånn samlebegrepp for alle de små... Fagene som ikke hadde noe annet sted å være. Ja. Ikke matte, ikke norsk, ikke samfunnsfag. Jo, samfunnsfag. Samfunnsfag også. Putter det inn i O-fag. Putter det inn i O-fag. Så det, vi har lyst til at O-fag skal bli en liten gryte med alt mulig rart, tull og tøys og fanteri. Ja. Sant? Og så derfor så skal vi prøve å gjøre det beste ut av det, og vi har jo alt som, alle ingredienser som hører til, og vi har til og med fått sånne website. Yes. På sånn, som Y2K-kompatibel og alt er helt topp. Skal jeg lese den? Kanskje jeg får gjøre det. Ok. nrk.no/ofag. Skråstrek heter det på NRK. Ja, men slash. Ja, ok. Og der kan du finne mye gøye ting. Der kan du blant annet skrive inn i en sånn skoledagbok som vi hadde i gamle dager. Det litt sånn her. Memories. Og så kan du blant annet også lære deg morse. Det skal vi komme tilbake til senere i sendingen. Det noe av det vi gleder oss mest til. Det gleder vi oss veldig til. Men underveis i sendingen vår så kommer vi til å ha litt konkurranser. Vi skal rett og slett fire ganger med en konkurranse med en gang. Vi har hatt litt sånn dårlig tid til å forberede oss til denne programserien. Vi fikk plutselig vite at vi skulle ha en sommerjobb. Så vi har ikke fått lagt sånne jingle til konkurransen enda. Det må vi få ordnet på. Ja, men... Men vi har fikset. Vi har fått... I og med at vi i Bergen så har vi fått tak i et sånne buekorps. Så de skal spille jingle til oss i dag. Det var ikke høyt, sant, Geir? Nei, helt topp. Helt perfekt lyd. Vi tok det mest radiovennlige bukorpset vi fant. Dragens der, altså. Kjempegøy. Nei, men det... Vi skal altså ha konkurranse. Konkurransen i dag går litt på dette navnet vårt, O-fag. O-fag jo et spennende fag og mye annet, men i tillegg til det, folkens, ja, det finnes mer. For det nemlig også et firma i Brasil som heter O-fag, eller O-fag, som det uttales der.
Det visste sikkert de fleste. Spørsmålet som følger. Hva driver dette firma I Brasil med som kaller seg for O-fag? Og har du noen tanker om det, så send gjerne inn en sms med kodord O-fag til 1987, eller du kan sende en e-post ofag@nrk.no. Her kommer rett og slett Nerina Palo med Everybody's Gone to War. Nerina Palo, Everybody's Gone to War. Der altså. Vi O-fag på NRK P3. Og nå skal vi over til en spalte som vi har kalt for Oppgave med Straff. Og på Patreon. På Patreon. Din strøm, Ali. Jo, du Bård. Hei. Bror og kollega. Yep. I og med at vi har tatt over for Klaus Onstad I sommer. Lånt flaten. Ok, lånt. Så skal vi ringe til han, spørre litt grann om, om vi kan få noen råd, noen tips, noen vink angående det å være radiovert på P3 fra 12 til 1. Og I den forbindelse så tenkte jeg at du skulle få en oppgave av meg. Ja. Nemlig å finne nummer til Klaus Onstad. For det har jo ikke vi. Nei. Vi nye I faget. Ja. Og du skal ringe til opplysningen. Ja. Og du skal, du får ikke lov å si navnet Klaus Onstad. Flott. Og du skal også passe på å rime hver gang du snakker. Fiffi. Du må for eksempel si Dette mitt hus Fordi jeg en Mus For eksempel ja. Og da skjønner får du? Jeg nummer Nei, men jeg skjønner Men Men viktig greie med denne oppgaven med straff Det selvfølgelig straff Du, hver gang du ikke klarer det Hver gang du for eksempel ikke rimer Hver gang du for eksempel sier Klaus Onstad Så får du en straff Og I dag har jeg funnet fram et spansk rør Med god snert. Takk skal du ha. Ok. Det blir fint. Og det, hvis du sier noe feil, så... To ganger. Ja, for eksempel. Fint. Skjønner du det? Ja. Tar du utfordringer? Ja, for dette kjennes ut som det kan bli digg på stumpebaken min. Ja. Hallo. Hei, mitt navn Bård. Jeg har et spørsmål, og spørsmålet går. Ja. Jeg tar det på rim, ikke besvim. Jeg søker nummer til en mann. Han bor her I vårt land. Kjent fra radio og presse. Jeg vet ikke. Jeg begynner å stresse. Han har hatt et program om sau. Og han langt ifra død. Bor I Trondheim by. Og langt ifra sky. Vet du hvem jeg mener? Si fra. Hvis du har spener. Beklager det siste. Det var noe jeg visste. At du ikke hadde. Ja, det det. Ok, forstår du hvor jeg vil? Eller trenger du litt til? Jeg med. Du med. 1, 2, 3. Ja. Han har altså jobbet med Odin. Ja. Are. Are. Det svaret. Mm. Eller vent litt. Det var kanskje den andre. Nå begynner tankene mine å vandre. Han som egentlig heter Odin. Har jo et navn som ikke oppspinn. Den rimte ikke helt, vet du. Beklager. Ja. Ok, du får en sjanse til. Tusen takk, du veldig snill. Mm. Her kommer sjansen til. Ja. Han som heter Odin og grei, har et navn som... faen. Ah! Siste forsøket går som så. Ja. Og nå må du lytte. Mm. Hør nå godt på. Han heter ikke Odin på egentlig, men han heter noe annet. Hva vil det si? Vet du hvilken mann jeg mener, please? Det hadde jeg på satt stor pris. Nei, jeg vet ikke hvem du mener. Du altså helt blank. Ja. Men du fri og frank? Nei. To fluer, et smekk. Den var kjekk. Kanskje litt frekk. Mm-hmm. Hmm. Men da vi kanskje godt I blekk. Ja. Teppet gått ned, og folk vekk. Ja. Jeg ringer kanskje en annen dag. Da må du kunne ditt fag. Det skal jeg pugge etter det, sa du. Pugg og pugg. Mm-hmm. Snøen fnugg. Ja. Farvel. Takk vel. Hei. O-fag. Der hørte du altså Chris Lee med Nightlife. Og før det så hørte du min bror Bård Ylvis på en noenlunde patetisk måte å henvende seg til opplysninger på. Hei, hei, hei. Du fikk jo ikke en drit utover han. Hei, hei, hei.
Det var mange rim som gikk inn. Det var veldig mye fine. Det var mange rim som sa kjøpling, kjøpling, kjøpling. Du hadde hatt en rim counter gående bak her. Men du skulle ikke snakke om snøfnugg. Nei. Du skulle snakke om det som sted. Ok. Og derfor får du en straffesmack. Straff, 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 straff. Såpass. Men greit. Nok. Vi var jo så heldige. Shut up. Vi var så heldige at under den nightlifeen til han godeste Chris Lee, så kom det tikkete inn en sms med nummer til Klaus Onstad, som vi nå skal prøve. Ja, ring til han, du. Jeg kan ringe. Ja, hallo, Chris her. Ja, hallo, Klaus. Dette Bård Ylvisåker fra O-fag Show. Nei, hallo og god dag. Du, vi tenkte vi bare skulle stille noen spørsmål og få litt tips og sånt da. Ja. For vi er jo litt rookies. Ja, dere er jo ekstremt scenerfaren, men veldig lite radioerfaren. Ja, det er nettopp det vi er. Ja. Så vi bare lurte litt på en del forskjellige ting da. Om du har noen sånne tips angående akkurat den flaten 12-1, er det noe som er viktig å få med? Er det noe lytterne er veldig sultne på, for eksempel? Veldig mange av rådene kommer nå, de følger jeg ut selv. Ok. Nei. Men i en ideell verden så hadde jeg gjort det, og da hadde jeg laget enda bedre radio. For eksempel, så må man prøve å ikke prate i munnen på hverandre. Ja. Ok. No. Ok. Og så kan det lønne seg at en sjefe og en serve, altså betydningen en er på en måte dagens programleder, bytt gjerne på det, men en liksom har hovedansvaret for å si sånn, ja, den låta vi hørte her var den, og ja, nå skal vi høre det, og så sitter den andre enn og kommer inn, ikke sant? Klaus, nå må jeg bare skjære gjennom. Vegard, har du noen kommentar til det? Nei, men jeg synes du var veldig flink der som programleder. Tusen takk for det. Mm. Prøv å holde det dynamisk. Mm. Flott, Klaus. Men du, jeg har et spørsmål til deg. Ja? Nå når du på ferie. Koser du deg på ferie for det første? Jeg sitter i sola og drikker lettøl. Ja, det fornuftig. Men du lei, Else? Nei. Nei, jeg har ikke rukket å blitt lei, Else. Jeg kan si jeg en person som har vært lei etter hvert. Det var en som Are Sendosen. Ja, men jeg har ikke kjent det så lenge. Jeg har aldri lei han, jeg også. Du, hvis jeg har en sånn konkret ting. Hvis man må bæsje under sending. Ja. Er det noen tips der? Da er det sånn. Det der har jeg vært oppe i mange ganger. Hovedsakelig via Are Sendosen, som ofte har vært i en situasjon. Rekker du det på en låt eller en dobbellåt, så kan du gjøre det. Men er du usikker på om det er en... Da må det være fra 8 til 10 på skalaen, da, i fasthet og i antall tørk og sånn. Så hvis du har en 3-er, så kan du ikke gå før etter sending. Ok, nei. Så det ligger på 3-er. Du må liksom hvis det er krise, så sier du... Vegard sier til Bård at... Jeg må bare... Det her er syk, så tar man jo selvfølgelig bare å si det at det her er O-fag i praksis... broren min er nå i feil med å strø gjødsel ut i fjorden. Jeg må sitte her alene. Han er syk, rett og slett. Ja, rett og slett. Ja. Du hører jo hvor god underholdning det var, for når du sa det, så lo Vegard litt. Ja, det var litt, det var litt artig det med gjødsel og bæsj. Du, takk for at du ga oss så mange fine tips. Vi skal høre litt musikk, og skal du få sollegg, og så snakkes vi kanskje en annen gang. Hvordan... Et lite spørsmål helt til slutt. Ja. Hvem er dere som egentlig programleder her nå? Det har ikke vi helt bestemt oss for. Akkurat. Det er derfor det blir litt rotete på slutten. Nå ble det veldig dårlig stemning akkurat på slutten av det intervjuet. Og det var så dumt, for vi holdt det oppe så veldig lenge. Det var et veldig kompromitterende spørsmål. God sommer! God sommer! Dersom du hørte på i forrige stikk, så hørte du at vi snakket med Klaus Onstad, som ga oss tips og vink i forhold til at vi har fått lov å låne flaten hans i sommer. Og vi kan like så godt bare hoppe i tipsene med en gang. Trivelig kar, han har Klaus. Veldig ordentlig fyr. Mm. Det første tipset, eller egentlig siste, var jo at vi skulle velge en programleder. Det har ikke vi gjort i dag. Nei. Og det er ingen av oss som... Men kanskje vi tar steinsakspapir? Jeg er med. Vinneren blir sjef? Vinneren blir sjef. Ok. Du vant. Jeg vant. Vegard er altså offisielt sett programleder for denne sendingen. Tusen hjertelig takk. Det var altså Bård Ylvisåker og litt velging. Vi skal lese litt sms'er som vi har fått inn her. Vi har fått inn noen sms'er. Og første var vel egentlig bare en sånn generell kommentar til, faktisk til meg. Hva heter den andre katten? Synd om bare Geir skulle bli kjendis. Hilsen Irene. Det skjønner jeg veldig godt. Og vi må tenke på Malvin, som er den andre katten. Det er altså Malvin der altså. Er ikke Malvin egentlig en drittkatt? Nei, han er ikke en drittkatt, men han er bare litt lurvete og fillete. Ja, men det er jo Geir som er katten. Geir er godkatten, helt klart. Hvis du måtte skyte en av de. Så, nok om hvis det. Hvis du måtte skyte en av de. Malvin. Ja, helt klart. Og så har vi fått en del forslag til svar på konkurransen.
Og jeg leser bare selvfølgelig de feile forslagene. Jeg tror de lager plekter til gitar og solkremfaktor 40, eller så det slike shortser som de bruker i tennis. Hilsen Lars Petter. Veldig kjekke forslag der. Spørsmålet altså, et firma i Brasil, som også heter O-fag, hva lager de? Barbar. Bare en liten recap. Det der kommer sikkert i de nærmeste ukene, til meg også. Bedriften i Brasil ble i sin tid startet av den unge fremadstormen Osvaldo Fernandes og driver innen grafisk design. Hvem vet? De er jo inne på noe da. Ja, de er inne på noe. Bra. Og så det et forslag om at de bare rett og slett driver med sauser. Kjempefint. Tusen og to fantastiske facts. Yeah! En liten post der vi har funnet et hefte som er så kult, som heter 1002 fantastiske facts. Og her står det altså 1002 helt fantastiske. Jeg tror det heftet er faktisk med i heftet 1002 fantastiske hefter. På en god førsteplass. Du bare sier et tall, sånn funker det. Og så leser jeg faktet med tilsvarende nummer. Jeg sjanser på 467. 467. Det et spennende valg, Vegard Ylvisåker. 467. Av alle dyr som lever på land, har strutsen det største øyet. Det 5 centimeter i diameter. Ja, på land, ja. Ja. Få en til da. 874. 874. Du må lære deg å bla på. Men har en struts det større øyet enn en elefant, altså? Tydeligvis. Ja. Du store min tid. 874. I 1970 prøvde sovjetiske vitenskapsmenn å trene katter som førere av missiler. Det mislyktes. Her kommer John Legend, used to love you. 1002 fantastiske facts. Og hva han gjør nå, vites ikke. Vi har en konkurranse gående, og konkurransen lyder som så. Det finnes et firma i Brasil som også heter O-fag, i likhet med programmet du nå hører på. Dette firmaet produserer et produkt. Hvilket? Og send inn gjerne ditt svar på sms, kodeord O-fag til 1987, eller eventuelt en e-post ofag@nrk.no. Vi har fått inn en del svar da. Det er så kult vi får inn ting, vet du. Ja, det er jævlig gøy. Vi har to forslag til her nå. Det ene er hugging av regnskog med R-E-I-N, altså dyr og regn. Jeg vet ikke om det finnes en slik skog engang. Det andre er rett og slett at det er et gigolo-byrå. O-fag. Hvis du leser meg på den. Jeg leser deg på den, men det er helt feil. Fortsett å sende inn. Ja. Og så kan dere gjøre dere klare for... Jeg heter Bjørn Vesteren. Vesteren skal lære dere morse. Bibibibib. Er dere klare? Ja, som vi var inne på før, så skal vi rett og slett innom morse. Dette fantastiske alternative språket, som på full fart vei inn i vårt moderne samfunn. Og vi skal rett og slett i løpet av sommeren her lære det norske folk morse via en ny og moderne metode. Vi har fått en ekspert med oss på dette her, og vi kan la han få lov til å presentere seg selv. Jeg heter Bjørn Vesteren, og skal lære dere morse efter et nytt system, Vesteren-systemet. Det er så godt, vet du. De gamle systemene, de sugde. Ja, det var helt elendig. Men vi skal lære via det nye systemet her. Og vi kommer til å ta for oss en bokstav hver dag. Hva synes du om morse, Bård? Jeg synes morse er et spennende, lite, hva skal jeg kalle det, middel for kommunikasjonsoverføring. Ja, og vi fikk faktisk inn en sms under, helt i begynnelsen av programmet. Morse hadde hørt om Vestern-metoden, oppkalt etter Bjørn Vestern. Lær morse på et blunk med den fantastiske Vestern-metoden. Jeg tror kanskje Bjørn Vestern sitter og hører på. Det er så aktuelt. Det er så aktuelt. Du ser bare folk bare ta det opp som et samfunnstema. Vi skal rett og slett høre mer morse, men først litt deilig popmusikk. That you carry under my sidebar. Mark Larsen altså med Under the Surface der, men la oss for guds skyld ikke miste fokus. Vi skal videre. Og så kan dere gjøre dere klare for... Jeg heter Bjørn Vesteren. Vesteren skal lære dere morse. Bibibibib. Er dere klare?
Tusen hjertelig takk, Bjørn. Og før vi begynner med første bokstaven I dag, Bård, så har du funnet litt sånn fakta om bokstaven A. Det har jeg. Ja. For dette kunne jeg fra før, så jeg tenkte like så godt kunne dele det med folket. Og dette tror jeg kommer til å gjøre hver dag fremover. For det så mange bokstaver som så spennende. Mm. Vi begynner selvfølgelig med bokstaven A. En godt kjent bokstav, det den første bokstaven I det latinske alfabetet. Mm. Og den første bokstaven I veldig mange alfabet, faktatalt. Og på natofonetisk så uttales bokstaven som alfa. Det hører man gjerne I sånne her flyfilmer. Alfa, Bravo, Charlie. Det kanskje ikke så mange som ser flyfilmer. Ja. Så, så alfa, alfa. Det begynte som en egyptisk hieroglyf av et oksehode. Og oksehode har vridt seg til, og man kan faktisk se det hvis man har veldig gode briller på fremdeles, at hvis du tipper ned A-en mot venstre, så det på en måte profilen av et oksehode. De to strekene som stikker ut da, det jo ørene. Og okay. den streken som går liksom på tvers, det på en måte grunnlaget for halsen. Dårlig å tegne de der egypterne. Det. Veldig populær bokstav på spansk, enormt. Den ligger faktisk på andre plass. Det den 6,2% sjanse for at det en A, hvis du ser en bokstav I Spania. Oh, ja, men det sant. Den ikke så populær på engelsk, for eksempel. Der ligger den på 3. plass. Bare 3,6%. I tillegg til det, så det den minste brystkoppstørrelsen du kan ha. Da har du nesten. Da det nesten. Og har du A I postkoden hvis du sender et brev til Kanada? Ja, da kommer det garantert til Newfoundland og Labrador. Ja. Vi setter I gang med kurs nummer 1. Dere må gjøre å være I godt humør. Tenk på noe hyggelig. Når dere sitter og tar imot morse. Jeg vil gjerne nå begynne med å sende en A. Den sier titt A. Hva sa den? Helt korrekt, titt A. Kan dere den? Titta. Titta. En spretten og fin liten bokstav til å begynne med. Ja, veldig fin. Ja, ikke så vanskelig heller. Nei. Titta. Den husker vi. Det blir altså prikk, strek. Ja, men ikke tenk prikk og strek. Det litt av konseptet her med verste metoden. Titta. Kort, lang. Ja, jeg kan fortelle, det kanskje mange som lurer på hva man skal med morse og sånt I dagens samfunn. Vi har sms, vi har mails, vi har mye forskjellige telex. Og jeg kan fortelle en liten artig historie som vi fant på internett. Det en side som heter engadget.com, som fortalte det at de har nettopp hatt en liten sånn face-to-face konkurranse. De tok en vinner av en hastighetskonkurranse I sms, en som heter Brittany Devlin, 13 år gammel. Det var nede I Australia. Og hun hadde førsteplass I en sånn SMS-konkurranse. Hun konkurrerte med en telegrafist som heter Gordon Hill. Han 93 år gammel. Yeah. En god, rynkete gammel kar. Og han skulle da morse samme meldingen. De fikk en melding, den var så syk. Hey girlfriend, you can text all your best pals to tell them where you're going and what you are wearing. Enkelt og greit. Han slo hun ned I de rosa, deilige små støvlene hennes. Rett og slett. Så morse... Det noe av det hurtigste du kan få tak I. Kommet for å bli. Kommet for å bli. Vi får høre på. Altså, titta, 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 titta. Du hører jo tydelig annen der. Titta, titta. Kan du ikke ta feil av det der? Vel, det var det. Piano med Carpe Diem der altså. Du hører på O-fag, programmet der vi prater som om regningen aldri kommer. Yeah, yeah. Hei, og orsak til nyhendnad. Klokka 12.50, og mitt navn Brynjar Kvam. To ungdommer vart I går kveld sakna like utanfor ei sjølvbetjent hytte I Jotunheimnaden. Tre av dei to saknarane vart seinare funne, to ikkje. To av dei vart sende til Ullevål sjukehus med store ryggsmerter, resten med helikopter. Det var to lavinehunderar som fann dei sakna, men det lukkast ikkje nyhenderedaksjonen å få kommentarer frå lavinehundane I går kveld. Nå, uten riks. Fem tyskere vært I dag funnet I Tyskland. Det var alt vi hadde ifra Tyskland I denne saken. Orsak? Nå får jeg inn en meldnad inn på ørehinden min. De har nå funnet enda en tysker I Tyskland, og det totale antallet nå oppe I 6 tyskere. Nyhenderedaksjonen jobber altså på spreng med å få en oversikt I Tyskland, men alt tyder på at tallet kommer til å stige de neste døgnene. Det var alt fra nyhender I dag. Mitt navn Brynjar Kvam. Nå vært det musikknad. Cindy Lauper med Girls Just Wanna Have Fun fra 80-tallet, altså. Vi skal kåre en vinner I konkurransen vår. Vi spurte altså om hva de leverte dette firma som også heter O-fag fra Brasil.
Det har kommet inn en del artige forslag, både feil og riktig. Det mange, mange som har vært inn på det. Det også noen som har sagt det. Det veldig mange som har vært inn på det sausegreiene. Så ja. Det kan hende det noen i Brasil som lager saus. Hvem vet? Eller at programmet vårt er saus, og at de prøver å skjule det i en melding. Rett og slett. Men, et av to. Et av to. Ja. Det noen som foreslår at de produserer skolebøker. Det tror jeg ikke de gjør. Kan hende. Og så det noen som foreslår at de lager pilspisser til indianerne som lever i de dype skoger. Øystein, det tror jeg nok ikke de gjør altså. Men det en person som, en blant mange, som vi synes har et veldig konsist, kort og greit svar, som riktig, nemlig at de produserer papir og trykker det. Rett og slett. Det rett og slett det trykker de. Ja. Ja. Og Narve Garsol fra Ørsta. Gratulerer, du har vunnet en P3T-skjorte. Gratulerer, den blir sendt i posten. Og kjempetøyt. Kjempetøyt og god. Så skal vi også bare minne på at vi har jo en fantastisk website på web. Den heter nrk.no/ofag. Visit it. Visit it. Please. Please. Da vi så godt som i mål. Ja. Vi skal vel egentlig bare si... Takk for oss. Jeg på 78 her nå. Vi har glemt pulsklokken. Jeg oppe i 86. Ja. Men det fordi at jeg skal avslutte, og derfor så har jeg litt nerver på akkurat det. Kjør på. Ok, men jeg tror det går bra. For at alt jeg skal si er at snart så kommer Kanye West, og etter han er ferdig, og synger Kanye West og Loop Fiasco, og han skal synge Touch the Sky, og så kommer Radioresepsjonen, som er et mye bedre program egentlig. De har fått kjørt seg inn litt. De har kjørt seg inn, vet du, og har denne ching, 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 ching. Man bare vent. Slag i slag, men ja, seks uker, gi oss seks uker, så er vi, skal vi av. Men, og etter, før Radioresepsjonen, så kommer selvfølgelig nyhetene med Mr. Amund Grepperud. Tusen hjertelig takk for oss. Tusen hjertelig takk for oss. Og hør på oss i morgen, for Guds skyld. Hvis du gidder. I gotta testify. Come up in the spot looking testify. Just with an extra fly. I'm a test the sky. Test the sky. Gi den. O-fag. O-fag. Hele sammen.